Trek was niet aan de Je past terug. Ja, dit was dat. Dat was dat. Dat was dat. Nee, dat was dat. Nee, dat was dat. Hva sier du til 11-12? Det er fantastisk! Det trodde jeg ikke i dag. Ja, du setter jo to rekorder i vinter indoors i Florø. Og så var du så glad og fikk ned litt penger tilbake igjen. Og de har du investert tydelig godt disse månedene. Jeg var på treningsleir.